Mortal Wounds. That's so nick. Får de kipsa da? Ja, de kommer seg ned på siden. Og to nydelige kipsa, Harre. Tar du tre stykker her, Harre? Er som vi har snakket om tidligere. Er en enorm farlig når han bare får løpe på sitt hodet. Og det er der. Og han er så dyktig med Alfred, får et ekkelt klipp på Hire, skal du få sitt på banen, han får reisen, Halsen er så god! Nok en gang. Det er så godt. Det er så godt å se. Han får info på begge to. Skal ha begge to her, Polly. Det er en gavepakke. Han får den først. Han får begge to. Det er så nydelig.